Et sted mellom Norge, Island og Skottland, midt ute i Atlanten, så ligger det 18 øyer omtrent, som kalles Færøyene. Her bor det 50 000 mennesker. De var norske en gang. Det er masse norsk kultur og historikk her, men nå er de under Danmark og har vært det ganske lenge, med en form for indre selvstyre da. De har hvalfangst her, grindadrap. Det er en ganske blodig affære, hvor de jager hvalene inn på land, for de avleves med kniv. Så er det færøysk dans, som er en ringdansaktig greie, som er litt sånn vikingaktig, pluss at det er naturen da. Det blir varmt, og det er bratt. Det er sånn saueterreng. Nå er nesten en fornemmelse av å komme helt opp i skyene, og litt ganske nær. Dette er Færøyene. Hjertelig velkommen. Det er så flott. Jeg behøver jo ikke å si at det går rimelig rett ned her. For noen øyer. Jeg ser ned på helikopter, altså. Det er helt vanlig å fly med helikopter her ute på Færøyene. Det er isolert store deler om vinteren. Og nå gjør jeg det selv. Se her da. Der sitter det 2-3 charmerende lundefugler. Rundt oss er det tusenvis av flere. Og midt i hele greia, så driver jeg og skal lage speilegg. Det er jo ikke gærent. Jeg føler at jeg har sånn telt med balkong. Veldig praktisk. Men det blåser mer nå, og det er lite som tyder på at det kommer til å blåse mindre. Dessuten er dette en veldig utsatt plass når det gjelder fuglemøkk. Jeg har jaget dritt overalt, og det lukter litt for mye fugl. Så jeg har fått tilbud om å bo nede i søkket her, og jeg tror jeg takker ja til det. Man må ta sjanser når de byr seg på Færøyene, for her dukker det spontant opp muligheter og utfordringer. Og nå er jeg invitert på lundefuglfangst. Og det kunne jeg ikke si nei til. Klokka er 6 om morgenen. For lundene kan man her nå i år fange 4 timers tid på morgenkvisten i et gitt antall dager nå på sensommeren. Espen sier at vindretningen ikke er ideell. Det blåser fra øst. Og det kommer det til å gjøre hele uka. Men når han likevel mener det er verdt å forsøke, så tipper jeg at han får noe i garnet. Hører du lundene? Lundene de hekker gjerne nede i steinura, eller oppe på gresset hvor de lager sånne lange ganger inn. Det kan være inntil 2 meter lange ganger som går inn i gresstorva her. De som kommer tilbake med noe i nebbet, de må man la fly, for de skal da inn og mate ungene her. Og tar den under nettet, så tar man ned på ryggen. Det er det nærmeste, ja. Tar fingeren her under det, ned på ryggen her. Man ser færinger som har oppfunnet en stank her. På Island fanger man også på den måten her. Det kommer fra færene, sier de. Sånn, Ja. sånn. Det er helt løst her. Helt løst. Ja. Blodet siver fra kroppen i halsen. Så kommer det vekk ut av kjøttet. Da. Det er som de har slaktet far og sånn. En vakker fugl da. Og nå er den død. Ja, ja.
Det ikke så nevnt de første par gangene man prøver. Nei, men altså, jeg synes jo at også når det gjelder lundefangst, så burde det være noe som heter nybegynnerflaks. Oi. Den var sæten, Petter. Ikke tetje. Dæven! Det ikke tennes det her. Ja, men jeg traff den jo. Jeg traff den. Ja. Men så treffer og så kunsten å ha den i nettet og sånn. Også i nettet. Ja, det ikke noe. Da har vi 10. Ja, så har vi middagen i dag. Tro endelig ikke at dette her enkelt, altså. Dette håndarbeid. Har flere hundre, så tar det nok så lang tid. Og det meste du har fanget på en dag, det Ja, mellom 500-600. Så det når man dreper for en chipper, den som man kaller det. De der halsen på. Ja. Man ser her, så sitter blåta til det. Ja, så liksom er blått i kjøttet. Hva fordelen med det? Ja, det smaker bedre. Godt. Der, ja. Det er akkurat sånn saus jeg ikke lager. Og så poteter. Det er det vanlige. Dette er den vanligste måten å spise lunde på. Ja, det er det. Så kan man fylle det. Ja, man kan også fylle dem med kakedeig og koke dem i cirka en time. Du bare spiser, skal du ta saus? Ok. Denne Mykines-visitten, den kommer jeg til å fortsette litt senere. Men det er jo ikke sånn at turen min starter her. Den startet jo i Tórshavn for en 3-4 uker siden. For da kom Corinta, min kjære kajak, med container fra Fredrikstad i Norge. Så helt øverste containeren, akkurat sånn som jeg hadde bedt om, så lå hun som en dronning. Er den tung? Ja, den er tung. Da gjaldt det å få henne inn i en roklubb som jeg hadde pratet med i Tórshavn. Knørrer heter den. Veldig samarbeidsvillige, hyggelige folk. Det er jo nesten en ære å få lov å ligge ved siden av de staute færingbåtene her. Disse er de stolte av. Så hun lå der trygt og godt, mens jeg orienterte meg litt i Tórshavn og planla padlingen. Det er jo derfor jeg har kommet. Jeg har jo kommet for å padle. Og det er mange som gjerne hjelper med å forklare om strømforhold. Det er virkelig en utfordring her. Eller kopiere opp kart og tabeller over tidevann. Og det er en del ting som skal være absolutt i orden før du legger ut med padleåret. Takk skal dere ha. Da er vi i gang, altså. Utrolig god følelse. Hvis jeg virkelig har hell med meg nå, så kommer jeg i overmorgen eller mandag ut til det vestligste punktet. Det hadde vært noe. Men dette er bra, det også. Når jeg passerer de små nesene her, så er det nesten som å padle i en elv. Strømmen bare feier meg forbi. Det er virkelig et landskap å padle i på mer enn en måte dette her. Dette vannet her, det er tredimensjonalt, altså. Det er det. Jeg fant en historisk overnattingsplass. Kunne ikke vært bedre. Takk skal du ha.
Kajakken Korinta kun blir nøkkelen til å finne ut av hva Færøyene egentlig for noe. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Når det bare slår rekorder hele tiden. Det så inn I gamperæva vakkert her. Så moro at jeg fikk sol akkurat når jeg kom fram til Tindholmen. Det virker nesten som dette var planlagt. Det den øya jeg skal forsøke å komme over til I dag, og dette sundet som risikabelt. At Mykines et ekstremt sted, det klart. Men at det så ekstremt som det her, dette helt utrolig. Dette faen meg det sprøste jeg noensinne har gjort. Inn I stoppe steike! Jeg padlet gjennom et fjell!